Lars, fortsatt aldri tapt en kamp som Stabæk-sjef. Jeg har ikke noen planer om det heller. Du var ikke helt fornøyd etter Kjelsås, men nå 2-2 mot LSK, det så vel bedre ut i dag? Ja, dette var en solid laginnsats, en god prestasjon egentlig på ganske mange nivåer. Og så selvfølgelig som alltid en del å pirke på, men i forhold til hvor vi er i sesongen og laget vi møter, så er dette her både et godt resultat og en god prestasjon og en fin utvikling i det vi har holdt på med. Haug putter i dag også, men gift ut døra, så er det veldig digg å se at han skårer mål. Ja da, det er fint for selvtilliten til Kasper det. Målet er en ting, men han jobber knallhardt for laget. Han tar returløp, han presser og herjer litt grann med midtstopper og sånn. Så vi har fått en lagspiller, ikke bare en målskårer. Kommer Luka inn her og gjør en god figur på midtbanen også. Hva kan du få ut av han når han er i toppform? Altså, hvis vi klarer å holde han skadefri og få han i form, og det er planen, så har vi fått en ballspiller på midten. Altså en som kan styre spillet, styre rytmen i spillet. Gir oss fleksibilitet i forhold til om vi vil spille med to sittende eller med én sittende. Litt tidlig enda, men alle fikk et lite glimt av hva han kan nå, og så har han mye å gå på i forhold til å holde i 90 minutter, for eksempel. Så er det Marbella neste. Hvordan blir de halvannen ukene der? Nei, det blir jo, i og med at vi har to kamper, og så blir det på mange måter en kampleir. Men det blir også en treningsleir hvor vi skal trene godt, og vi skal ikke prioritere å ha overskudd hele tiden. Det skal være de tre neste ukene blir tøffe som treningsmessige, men vi skal ta noe hensyn til at vi skal spille kamp også.